Da er vi på Gullskogen og ser Åskollen trener, og med oss her så har vi da hovedtrener Sjaras. Kan du fortelle litt om hvordan har sesongoppkjøringen vært til nå? Jo, sesongoppkjøringen har vært utfordrende, ikke minst. Du ser jo nå slutten av mars og det snør enda. Så det har vært kjølig, det har vært kaldt, men gutta har vært fantastiske. Startet litt trått i første økten i januar, utenom det så har vi snittet over 20 mann, og de siste ukene så har vi vært nærmere 30 enn 20 på økter. Så det er en treningsvillig gjeng som har lyst til å bite godt fra seg i år, så vi jobber knallhardt, selv om været ikke har vært helt med oss da. Sjaras, dere har spilt 6 treningskamper til nå. Hvordan vil du oppsummere disse? Jo, det har vært 6 kamper med ulike motstander, både fra toppen av 4. divisjon til etablerte 3. divisjonslag. Så vi har fått kjent litt på nivået vi skal til. Vi har fått jobba med de ulike temaene som vi ønsker å ha gått gjennom før seriestart. Så vi har fått en liten smakbit på hvordan året ønsker å være, og fått noen referanser i form av hvor vi ligger inn på de ulike temaene, og hva vi må jobbe videre med, både inn mot seriestart og i løpet av sesongen som kommer da. Hei Ole Jørgen, ny i trenerteamet. Hva syns du om treningsgruppa og treningene så langt? Jo, det har vært veldig gøy å komme inn til den treningsgruppa her. Fikk høre at det var en gruppe som ikke trengte å trene så mye, for de var så gode i fjor. Men gutta har møtt opp på trening. Vi har hatt snittet på 20 mann nesten per økt gjennom hele vinteren. Og det har vært knallgøy. Det er en kjempefin gjeng. Gode kamerater og vil hverandre godt, så det er kult å være her.